Hei, velkommen til første del av en serie med webinarer om den reviderte Montessori-læreplanen. Mitt navn er Nina Johansen. Jeg er daglig leder i Montessori Norge og har koordinert arbeidet med revidering av læreplanen i samarbeid med læreplangruppene. Jeg har også vært ansvarlig for dialogen med myndighetene underveis i prosessen. Innholdet i dette webinaret og flere webinarer som kommer til å publiseres av oss i nærmeste fremtid, vil til sammen dekke det innholdet som var tenkt til læreplankursene vi skulle holde mellom 10. og 15. august. Vi har valgt å dele det opp i kortere deler, sånn at dere kan se på disse når det passer og fordele dem utover i større grad. Det gir også en større mulighet til å ha diskusjoner og samarbeide lokalt på skolene mellom webinarene, og vi anbefaler at man bruker litt tid mellom hver del til å reflektere i fellesskap. Hvor er vi i dette arbeidet? Har vi den samme forståelsen her på huset når det gjelder det ene eller det andre? Hvor er våre styrker, og hvor er forbedringspotensialet? Hvordan vil vi jobbe med dette og bruke det i vår planlegging og vårt arbeid dette skoleåret? Det er ting vi tenker at dere kan jobbe videre med når dere ser på de ulike delene av vår innføring. Vi håper at innholdet gir dere et godt utgangspunkt for dette, og husk at dere har god tid på arbeidet med den reviderte planen. Det er et langsiktig arbeid, og dere driver allerede gode Montessori-skoler. Den reviderte Montessori-læreplanen innebærer ikke en endring av selve pedagogikken, men den gir kanskje noen muligheter for en ny giv. Så se heller på dette arbeidet som en mulighet til å styrke kvaliteten og sette dere visjoner og mål fremover. Webinarene mine vil ta for seg noen av de temaene og punktene under overordnet del og gå litt inn på ulike begreper vi bruker. Jeg kommer også til å trekke inn litt rundt prosessen med revideringen, ettersom jeg tenker at det er nyttig for dere alle som skal jobbe med planen og vite litt mer om bakgrunnen for det resultatet vi og læreplangruppene har kommet fram til. Og når jeg sier vi og oss i løpet av presentasjonen, så snakker jeg på vegne av læreplangruppene som har jobbet med revideringen sammen med oss. Så hva er det vi har gjort av endringer som er sentrale? Vi har fått en mer helhetlig plan. Det var viktig for oss å utarbeide og få inn vår egen overordnede del, og det er kanskje en av de tingene som har bidratt til nettopp å styrke den helheten i hele læreplanverket. Overordnede del er forpliktende på lik linje med læreplaner i fag, og det er derfor viktig at begge disse delene av læreplanen er tilpasset oss og fremmer egenarten og metoden. Ettersom revideringen viste seg å bli ganske omfattende, så måtte læreplangruppene også kaste alt litt opp i lufta og tenke hvordan skaper vi denne planen som skal ha en sammenheng mellom alle deler, og hva betyr de ulike elementene av læreplanen for oss? Hvordan skaper vi en plan som også er et best mulig verktøy for skolene, og hvilke rammer er det vi har? Mange av de presiseringene som er gjort i læreplanen, og spesielt med overordnet del, håper vi betyr at dette verktøyet blir enda tydeligere og mer spisset på Montessori-pedagogikken, og at planen bidrar til å synliggjøre og styrke egenarten som dere har som Montessori-skoler. En utfordring er at vi har selvfølgelig mange rammer og retningslinjer som vi må forholde oss til, som for eksempel fag- og timefordeling, spesifikke krav rundt kompetansemål og vurdering og strukturkrav til læreplanen. Vi ser at mange av disse rammene ikke alltid passer til pedagogikken vi driver etter, men at vi må gjøre kompromiss og tilpasninger. Det har også vært behov for å gå dypere inn i læreplanspråket i denne runden. Tverrfaglige temaer, grunnleggende ferdigheter, tilpasset opplæring, tverrfaglighet, kjerneelementer. Veldig mange av disse begrepene er ganske innarbeidet i skolen og skoledebatten,
Men hva betyr det egentlig for oss? Legger vi det samme innholdet I disse begrepene som andre, og ønsker vi det samme fokuset? Dette har dannet utgangspunkt for at vi har gjort en del arbeid på begreper og innholdet I disse, og det har dannet også utgangspunkt for mange av presiseringene som gjort. Jeg tenker at det greit for mange av dere som skal jobbe med planen å vite om det, og at vi kommer til å komme tilbake til flere av begrepene underveis I dette og andre webinarer for å utdype litt rundt det. Den formuleringen her, den kjenner nok mange av dere, men den så viktig at jeg tillater meg å gjenta den. Den representerer et såpass viktig grunnlag for Montessori-skolenes eksistens og slår fast både retten vår til å ha en alternativ læreplan, men også forpliktelsen. Den sier at skolen må synliggjøre den anerkjente pedagogiske retningen I læreplanen, både I overordnet del og I læreplaner I relevante fag. Og så sier den også at opplæringen må representere en sammenhengende idé og et verdigrunnlag som normalt ikke realiseres I den offentlige skolen. Det pedagogiske opplegget skal være utprøvd, utførlig beskrevet I litteraturen, velrenommert og relativt utbredt. Det kanskje ekstra viktig nå når mange mener at Montessori-pedagogikken og offentlig skoles læreplaner nærmer seg mer hverandre, at vi tydeliggjør hvordan vi annerledes og hvorfor helheten I metoden så viktig for at vi skal lykkes med det vi sier at vi skal gjøre som Montessori-skoler. Det også verdt å merke seg det siste avsnittet der med at pedagogikken skal være utprøvd og utførlig beskrevet og utbredt. Montessori-pedagogikken alt dette, og vår jobb ikke å endre på selve pedagogikken. Den satt, men vi har ønsket å tydeliggjøre den, og samtidig så må vi sikre at vi jevngode med offentlige skoler. Derfor så også det med pedagogisk egenart versus jevngodhet og likeverdig sluttkompetanse. Det har vært en balansegang I læreplanarbeidet hele veien, og noe som vi har hatt mye fokus på. Så til den overordnede delen, som jeg skal gjennomgå litt kort for å gi dere et bilde av litt hva dere kan jobbe videre med her, og så kommer vi til å gå litt mer inn på noen av delene I noen av de mer underpunktene I overordnede del etter hvert. Tidligere så har vi, som de fleste vet, fulgt den samme overordnede delen som I LK06. En utfordring med det at vi har kjent på en følelse av at Montessori må legges til eller på toppen av noe som allerede litt satt. Eller at vi må dyttes inn I en ramme som ikke helt passer. Så nå med den overordnede delen så har vi et grunnlag I læreplan som forsterker og legger premisser for alt arbeid, både for virksomheten som helhet, men også for dere som jobber I klasserommene med de ulike fagene. Begge delene som sagt forpliktende, og det kanskje særlig overordnede del som danner eller bør danne et utgangspunkt for de interne diskusjonene og refleksjoner og strategiarbeidet og planleggingen ved hver enkelt av skolene deres. Det gjelder altså på overordnet del, men også de innledende delene til barnetrinnet og ungdomstrinnet, som en slags forlengelse av overordnet del, men tilpasset alderstrinnet. Dette arbeidet langsiktig og kontinuerlig, men disse overordnede delene, det det som på en måte danner kjernen og strukturen og sier noe om organiseringen, som egentlig det viktigste tingene å diskutere I fellesskap I kollegiet. De ulike kapitlene I overordnet del, første kapitlet handler egentlig om verdigrunnlaget vårt I stor grad. Der det mye dere kjenner fra før, og som også har stått I den forrige læreplanen på ulike steder, mer fordelt utover, men her det også utfylt og spisset en del rundt for eksempel dette med fredstanken og verdigrunnlaget, og vi har trukket ut det mest grunnleggende og overordnet, sånn at det gjelder for uansett hvilket trinn man underviser på. I tillegg til verdigrunnlaget så også dette med kunnskap om verdenssyn, menneskesyn, utviklingstrinn og fundamentale behov og tendenser
Dette selve kjernen i kapitlet her, og grunnlaget som pedagogikken bygger på. Derfor så kan dette danne utgangspunkt for veldig mange interne refleksjoner og felles arbeid, for å virkelig sikre at man har en forståelse for dette, en kjennskap til dette, og at man diskuterer hvilken betydning det har for alt det arbeidet dere gjør, også innenfor fagene og andre deler av virksomheten. Neste del handler mer om prinsipper og pedagogisk praksis som styrer skolen. Og der har vi også tatt med en del gjenkjennelige ting, som for eksempel observasjon, aldersblanding og den voksnes rolle. Men det har også kommet inn en god del nytt her, og det først og fremst de to øverste punktene, kunnskap og kompetanse, og utvikling av ferdigheter, og punktet som handler om tverrfaglighet, helhet og et ikke-linjært pensum. Disse to her er det mye nytt, og mye som læreplangruppene har brukt lang tid på å utarbeide og diskutere, og som også har blitt en viktig del av læreplanens overordnede del. Så disse kommer vi til å gå litt nærmere inn på i del 2 og 3 av webinaret som jeg har her, som også kommer da til å legges ut ganske snart. Vi kommer også til å komme litt inn på mange av disse prinsippene i Carlas webinarer, sånn at det kan være en fordel å ha lest litt gjennom det og sett disse webinarene før man går videre og får en mer grundig og konkret tilnærming til det av Carla i hennes webinarer. Avslutningsvis har jeg lyst til å si litt om punktet under overordnet del som handler om skoleutvikling. Det er jo nettopp det dere sitter litt i nå. Hele skolens virksomhet, altså både styre, ledelsen, pedagogisk personell, øvrige ansatte, men også undervisningen, det fysiske miljøet, sosiale miljøet, alt det har innvirkning på hvor godt man lykkes med intensjonene i læreplanen. Dere som skoler er hele tiden i utvikling, og dere skal være dynamiske og levende organisasjoner. Men visjonen om en god Montessori-skole må virkelig eies av hele organisasjonen, og alle må med i arbeidet. Hvis det kun er Montessori-pedagogene, for eksempel, som forventes å liksom dra det pedagogiske lasset, så gjør man det egentlig vanskeligere å lykkes i fellesskap, og man mister den muligheten til å få den følelsen av at man er en village. Det er jo et uttrykk som heter at man «it takes a village», og det er egentlig et passende uttrykk for Montessori-skoler. Det representerer ikke et syn på bare skole, men det er et hel tilnærming til menneskets utvikling, et syn på utvikling, et menneskesyn og et syn på utdanning av hele mennesket, hele livet. Det er derfor viktig at man også tenker Montessori i alle ledd, i all tid, at ikke det blir en oppstykking av Montessori-tid, og at man på en måte glemmer de prinsippene litt når man har for eksempel SFO eller andre deler av virksomheten. Det er klart det er ikke en lett jobb å drive skoleutvikling bestandig, men og mange av dere har sikkert kjent på følelsen av at man er ganske alene som Montessori-skoler. Man kan være alene som skoleleder, man kan føle seg alene som Montessori-pedagog. Vi vet også at mange av dere etter hvert har et veldig godt etablert samarbeidsnettverk regionalt. Og vi tenker at skoleutvikling, det er noe man både kan og bør gjøre i fellesskap, og at dere kan hente impulser og dele erfaringer med hverandre. Både her i Norge og internasjonalt så finner skolene et stort felles nettverk som innebærer en styrke og et samhold. Det er nettopp det som er noe av det fine med en internasjonal pedagogikk som er satt og som er utprøvd og grundig utarbeidet. At her har vi noe felles som alle kan forenes rundt. Læreplanen forener også Montessori-skolene og stiller krav til at vi stadig fordyper oss i den egenarten og pedagogiske forankringen vi har. Læreplanen er grundig, men den er ikke tilstrekkelig.
videreutdanning i Montessori-pedagogikk er det som først og fremst må prioriteres for at vi virkelig skal oppnå de målene som man setter seg som Montessori-skole. Derfor så må den utdanningen, altså utdanning, videreutdanning må vektlegges, samtidig som det også selvfølgelig skal legges til rette for at alle ansatte kan utvikle sitt potensiale og ta aktivt del i skolens helhetlige utvikling. Vi håper også at læreplanen kan være et nyttig redskap for å drive den utviklingen framover for hele virksomheten. Da har vi egentlig kommet til slutten på del 1, som har vært en kort oversikt over arbeidet bak overordnet del og litt om innholdet i denne. I fortsettelsen, som består av to deler, altså del 2 og 3, så kommer jeg til å gå litt nærmere inn på disse temaene kunnskap og kompetanse og tverrfaglighet og helhet. Takk.